Hallo. Oh. Der skal noget cirkles på. Kul. Det var ingenting. Ja. Tror det ska kanske låna i. Och jag. Där är hon ju. Koppa ju eller åker inte med vägen. Ja. Men det blir nej, det var alla så. Ett av bollarna på fokus. Det är liksom lite bättre att låna en armplats rätt på sidan som du får vapen som du kan gå in i. In i själva byen så du ska landa till och så får vapen. Som till exempel tiltet så landar du uppe i fjället där. För mig då landar du i den här solte landar du uppe i fjället där och så. Samma ting. Och där uppe var jag, vet jag. Shit, han. De är rädda oss. Jeg er sikkert redd for han fyrer nå, jeg vet ikke om jeg tør å gå opp der. Så må jeg nesten gå opp der, det er jo ikke det. Hører han noe til det der? Bakker litt opp på bilen. Det er det der jeg hater mest av alt, når du prøver å gå andre plasser, og så bare Men så har han rømt den. Den har rømt opp lukker jeg litt på kinsen. Her er det bedre om han er. Det er derfor alltid vi ikke bygger seg ned til en år, det er sånn. Jeg kan liksom bare... Jeg tror det er om nå, kanskje jeg liksom bare går bort her og så bare... Det var faktisk ikke, ja. Må se synd med noen andre også, da. Jeg lurer egentlig på hvor tid Salty kommer til å bli sprengt, eller hva som kommer til å skje, siden alle de der hodene som alle de hodene som ser på Salty, de er jo vekk. De er jo vekk, så jeg vet egentlig ikke hva som kommer til å skje med. Folk sier det kommer til å bli helt annet med det der Atlant-lignende, det der filmen, den der brennende kjøttbordet. Det blir en del formål til å ta den der filmen. Oi. Det er bra da, faktisk.
vilt seg, ass. Han kan ikke ha så mye liv, bare sånn på to sekunder, bare heller. Bare, ja. Jeg vet egentlig ikke om jeg spiller bare sol, og så bare lander på solt hele tiden. Jeg synes egentlig ikke ninja er så veldig mye. Hun har ninja, liksom, og han er altså god, så når han... Når han dør, så klikker han. Danny, derimot, han er... Han er nesten overskudd av han, han må bare ta det. Må ta det så det kommer an. Han er jo ekkert før, oi. Han er ikke enig. Han er lama nok, det er... Oj oj oj, det är en bra. Jag kan inte ta ner mig där men det är med sån på en sån här lag. Men det är liksom man kockar på lika mycket. Lika massa. Men det känner jag inte så lite. Jeg har ingen crates, men jeg tror det er veldig langt. At du får launchpad, du får traps, du får alt det som alt det kan gjøre. Det er litt blått i min. Jeg kjenner ikke om å ta folk i den landet der til vanlig. Jeg vet at aldri der til vanlig. Og jeg elsker det båndpannet, for jeg har skilt på de her. Det er rart når jeg står rett ut i denne greien, så jeg kan dø fortest i. Oi, jeg ble ikke der. Oh my god. Oh my god. Så det er verdt å gå for den. Jeg fyrer der borte, så jeg tror jeg bare sprek i båndpannet. Oj, nu byter jag bli. Just det. Nej, jag brukar köpa. Det är lite råre. Vad du? Så det är det bästa. Så Dusty kommer sikkert snart å bli... Der, ja. Dusty kommer sikkert snart å bli sånn her... dekket med full sånn her greie, siden at... full sånn... mold eller et eller annet, siden at det er jo... Det er jo nesten bare... Det er jo sånn her... jobb... Det kommer sikkert ikke bare klart. Der, ja. Oj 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 oj. Den kom upp och jag. Åh, han har så pass damage. Oj, yes. Damage. Ja. Det må være crate der inne hvis du ikke har gått der inne. Ja. Oi, oi, oi. Altså, det er jo nok... Det er jo nok sånn her... Nok sånn her loot til å vinne.
kan jag för det. Fan, då tänkte jag. Åh, oh, den är mål här. Jag fick faktiskt en melding i en annan förra videon. Där en fyr sa att han älskat mig så mycket bara och sånt när jag skulle så begynte jag YouTube på två dagar sedan. Men jag hade YouTube-kanal när jag var lite mindre år. Men han har säkert sett mig där. Jag är ingen folk här också. Jag älskar krig på att spela. Fight, men jag ska inte gudda. Det är bara vänner. Jag har lyst att kriga mot ninja. Jag har aldrig vært en jævla tattal, men... Vært en sjanse. Jeg vet ikke, hvis du skulle være til slutt. Jeg har egentlig bare lyst til å gå med inn i ringen. Ja, bare gå med inn i ringen. Topp 25 i solo. Den er vel easy. Den fyren ikke kommer bak med noe, bare ta pisse litt hand, kjøp med det bare. Bang. Jeg har egentlig veldig lyst til å ha et eller annet sånt. Jeg skulle fattig på Fortnite at Fortnite er et eller annet sånn her, liksom hver gang det kommer ut en nytt våpen, sånn som en ny børst eller noe sånt, så ble det liksom, så ble det game-ordet med. Så ble det game-ordet med bare børster og bare sånn liksom. Bare, men det er jo det egentlig allerede, men liksom forskjellige ting. Som for eksempel bare hakke og sånne her granater og sånne her stikker som jeg har. Hva vet jeg. Han er å bygge sånn. Hva er det med å bygge sånn her? Hei. Bare skått meg. Healing
Det er jo egentlig helt insane. Jeg bare bruker det her. Hva ser jeg meg rett i mellom der? Skal det mange sånne? Det er ikke så stort. Nå slå, nå må jeg rett og slå for å se. Shit. Det er sykt fort. Hva skal jeg ta nå? Her. Nei. Hva skal jeg drekke det? Den andre vingen. Skal jeg ta nå til å fly? Nei, jeg har ingenting. Shit. Kom Joakim til å greie seg, jeg vet ikke. Nei, jeg trodde akkurat ikke kom til å greie det. Shit, kom igjen. Jo, jeg greier det. Oh my goodness, hvis jeg hadde stoppet der og gjort sånn det ikke fikk han, og i helgen når jeg klikker. Når jeg klikker så sykt, da slutter jeg. Det er sykt. Nei. Jeg har en til meg tid, men det er bare, jeg får meg sikkert inn i ringen. Men det er bare, jeg er så redd for å bare ikke få meg inn i ringen. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg bruker den. Åh, hva tenker jeg bruker den da? Jeg bruker den da jeg har... Jeg bruker den da jeg har så masse som... Nå! Jeg måtte bare bruke den da. Jeg tenkte det. Jeg hadde dødd. Ja, jeg hadde dødd hvis jeg hadde kommet inn. Nei, jeg hadde dødd hvis jeg hadde liksom... Hvis jeg hadde hatt det i livet og kommet inn. Det tror jeg alle må gjøre, det at... Hvis du bruker menneskebruker sånn tidligere, så må du aldri bevege deg ett sekund før. Siden det er alltid sånn at når du gjør det, så er det alltid sånn at akkurat den gangen, det er da. Det er alltid sånn. Alltid sånn. Det går ikke sånn. Det er ikke en gang det er ikke sant. Ikke en gang. Nå er jeg sinnssykt redd for at jeg er ikke nærmest der. Og jeg er sinnssykt redd for at jeg er rett her. Men det kan du aldri vite. Hello! Nei. Det var ingen der. Hva er det min i huset der? Det er alltid sånn at... Det er alltid sånn... Jeg tuller ikke. Nesten hver bidige runde som jeg spiller. Så kommer jeg på sånn tredjeplass, og så bare dør jeg. Det skjer jo hele tiden. Det er det verste nå. Jeg kan faktisk bare gjøre sånn her og crouch og bare sitte under denne her. Nei, det kan jeg ikke. Akkurat ikke. Jeg
Jeg må nesten gå hjemme bak en sånn stein her også, bare. Men det første og fremst jeg gjør, det at jeg går bak her. Så, bam. Her kan jeg faktisk stille meg. Jeg kan stille meg inn i et sånt hus. Jeg mener bare... Faktisk nå, så stiller jeg meg inn i... Shit, det må være noe inn i huset her. Ser du det? Det er akkurat det jeg snakker om. Hver gang jeg er på sånn 50 grader, så må du da si at jeg går inn der, please. Jeg har nevnt om å skjøre noe, siden at han er en chili trapper min. Det skjer alltid med meg. Og så kan man ha meg kjøpt, og hvis... Jeg tror han er den dummeste forhåndsspilleren enn dere har sett. Og jeg døde av han. Jeg prøvde egentlig å bygge, men så, ja. Fuck da. Bare si det, folkens. Hvis det er noen som ikke har det der save the world-grenet. Så må du kjøpe det, siden du får 150 V-bucks hver uke, og den 112. dagen din, så får du 800 V-bucks, og så får du av og til 300 V-bucks. Så det samme så har jeg fått... Jeg har fått sjekke. Hvis dere ser her, så har jeg kanskje fått over 5000 V-bucks. Nei, ikke 5000, kanskje 4500, eller 4000, eller 3500 fra Save the World, liksom. Jeg tror jeg har fått mer enn det, siden jeg har fått råd til Legendary Skin veldig ofte. Så hvis jeg trykker inn på Daily her, så ser du at ikke i morgen, men da, altså på fredag, så får jeg 150 V-bucks. Og 7 dager etter der igjen, altså på torsdag eller fredag, så får jeg 150 V-bucks til. Så det er liksom... Hvis jeg skal kjøpe en lama. Nei, jeg gjør ikke det. Det var natt før jeg gjorde det. Men jeg gjør ikke det. Ja, jeg gidder egentlig ikke spille verden. Jeg kommer sikkert til å streame litt, ikke i dag, jeg streamer litt i morgen.